april 1949 så skrev utenriksminister Halvard Lange under på et historisk dokument i Washington. Atlanterhavspakten. Vi ble med i NATO. Et valg som ble avgjørende for norsk sikkerhet. Som langt på vei definerer hvem vi er som nasjon, og hvilken side vi står på når det virkelig gjelder. Utenriksminister Lange ønsket å få med seg Sverige, men Sverige valgte nøytralitet, og Finland kunne ikke velge på grunn av en avtale de hadde blitt påtvunget fra Sovjetunionen. Men nå fullfører vi drømmen til Lange og Gerhardsen, for nå, kjære venner, nå kommer hele Norden sammen i NATO. For 30 år siden så signerte utenriksminister Thorvald Stoltenberg Barentserklæringen i Kirkenes. Hans kongstanke det var å inkludere det nye Russland i et tettere politisk og økonomisk samarbeid med landene i Norden. Kontakt skulle skape grunnlag for stabilitet og fred. Og håpefulle ukrainere drømte også om sin egen framtid. De hadde verdens tredje største atomarsenal, men ga fra seg frivillig sine atomvåpen i bytte mot garantier om å respektere Ukrainas grenser. Den gang erklærte Russland seg enig. Men nå har Russland valgt en annen vei, med et brutalt angrep på sitt eget nabofolk. De vil hindre at Ukraina kan gjøre sine frie og selvstendige valg. Så derfor, kjære Anna, Anastasia og Jelisaveta, derfor så gjentar jeg det løftet som jeg ga til Ukrainas utenriksminister da jeg møtte han i vakre Odessa for nøyaktig en uke siden. Vi lover å støtte det ukrainske folk med sykebil, togvogner, bruer og penger og med våpen. Vi skal hjelpe så lenge det trengs. For vi kan ikke godta en verden der makta rår og hvor store land gjør som de vil. Og hvor voldtekt av kvinner mellom 4 og 84 år brukes som våpen i en grusom angrepskrig. Og der en såkalt sterk mann truer med å bruke atomvåpen. Såkalte sterke menn, det finner vi i flere land som går i mer autoritær retning. Og hvor starter det hele? Det starter ofte med angrep på skeive. For de utfordrer det gammeldagse mannsidealet om med angrep på kvinners rettigheter. Retten til å bestemme over egen kropp. Men disse såkalt sterke mennene, egentlig, så er de jo svake. De tør jo ikke utfordres av ytringsfrihet, frie valg, uavhengige domstoler eller frie fagforeninger. Kjære landsmøte, i dag står vi akkurat som Halvard Lange og Thorvald Stoltenberg overfor vanskelig valg. Men vi vet hva slags side vi står på. Et lite land som alltid respekterer landegrenser og folkerett, enten det er i Ukraina eller Palestina. Et land som øker bistanden til det globale sør og de som rammes hardest av klimaendringene. Et lite land med et stort internasjonalt engasjement. Takk for oppmerksomheten.